Når du skal lage italiensk opplegg, så starter du med en lang trådende, sånn som du ellers ville gjort når du legger opp. Så holder jeg tråden over tommel og pekfinger. For å lage den første masken, så går jeg på innsiden bakfra, og den blir bare et kryss. Bakfra og i et kryss. Neste maske går over, under, og der har jeg maske nummer to. Det blir en vrangmaske. Den tredje masken går jeg under foran, over bak og tilbake under foran. Dette blir en rett maske. Neste maske går jeg under bak, over tråden foran og tilbake og krysser. Nå har jeg fire masker. Da kommer neste rett maske. Under foran tråden, over bak, under bak og under foran igjen. Og den neste vrange kommer der, ligger på, trekker under og over. Da ser du også at maskene ser forskjellig ut. Det er en rett maske, den neste en vrang. Dette blir en rett maske, en vrangmaske, en rett maske og en vrangmaske. Så da blir neste rett igjen. Og da går jeg foran tråden og bak pekefinger og trekker med meg tråden fremover. Nå kommer en ny vrangmaske. Og en ny rett maske. Og den siste blir en vrangmaske. Og da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 masker. Når jeg nå skal begynne å strikke, så snur jeg, men så vil du se at det her er et kryss med tråden. Så jeg lar det krysse seg tilbake. Og det blir en ekstra kryss der. Og da starter jeg med å strikke rettmasken. Rett, vrang, rett, vrang, rett, vrang, rett, vrang, rett, vrang. Og da ser du hvordan maskene ligger her sånn. Neste pinne, så strikker jeg rett over rett og vrang over vrang. Den siste vrang. Det du ser her nå, det er at oppleggskanten ser man faktisk ikke. Det er bare maskene mine som ligger her. Men som du ser, så blir også oppleggskanten ganske løs. Det jeg pleier å gjøre, i stedet for å bruke samme tykkelse på pinnen som jeg bruker å strikke med, så legger jeg opp på en mye tynnere pinne. Gjerne 1-2 nummer mindre enn det som du skal strikke med. Da skal jeg ta og legge opp en litt tynnere pinne enn det som jeg viste dere på den første videoen. Starter med den samme lange trådenden, over tommel og pekefinger, holde garnet der. Første masken går bakfra og lager kun et kryss. En gang til. Bakfra og i kryss. Neste maske, som da blir vrangmasken, da går jeg bak pekefinger og under garnet, over tommel og trekker den tilbake. Og får en maske. Så skal jeg lage en rett maske, og da går jeg forfra. Under tommelfinger, over pekefinger, henter garnet opp, og trekker det frem. Da har jeg en rett maske, en vrangmaske og en rett maske. Neste blir da en ny vrangmaske. Går jeg under garnet bak pekefinger, over tommelfingergarnet, og trekker rundt og krysser. Og neste så går du under foran,
over bak og trekker frem. På nytt så blir det en vrangmaske. Under bak, over og trekker frem. Under foran, over bak og trekker garnet med meg frem. Under bak, over foran og trekker garnet med meg frem. Og da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 masker. Under foran, over bak og trekker garnet med meg frem. Da har jeg den 9. masken. Og så hadde jeg tenkt jeg skulle få 10 masker, og da blir det den siste. Under, bak, over foran, trekker med meg garnet og krysser. Så lager jeg et ekstra kryss på tråden, for som du ser nå, når jeg skal begynne å strikke den første masken min som er rett, så må jeg ha en ekstra tråd som krysser. Og der har jeg de 10 maskene. Og når jeg nå begynner å strikke, så skal jeg strikke med den pinnen som er den riktige størrelsen på pinnen som jeg skal bruke på resten av arbeidet. Og da er den første masken rett. Neste maske vrang. Og det ser jeg på masken. Du ser her at det ser ut som en rett maske. Den strikkes rett. Dette ser jo ut som en vrangmaske. Den strikker jeg vrangt. Her kommer en ny rettmaske og en vrangmaske, så det er lett å identifisere hva som er en rettmaske og hva som er en vrang. Og den siste masken, som var den første jeg la opp, det er en vrangmaske. Og da har jeg strikket én pinne. Og som du ser, her blir maskene mye strammere i starten enn det de ble på den andre. Men de vil ikke bli for stramme. Rett. Vrang. Rett. Vrang. Rett. Vrang. Rett. Vrang. Rett. Og den siste er vrang. Der har du alle maskene. Hvis du nå sammenligner med den andre som jeg startet å strikke på, så vil du se at den er mye, mye løsere. Maskene ligger helt annerledes i starten når du strikker med en tynnere pinne, eller legger opp med en tynnere pinne. Og deretter så vil maskene bli de samme. Her ser du da hvordan maskene ser ut når vi har fått strikket litt. Det som også skjer med dette italienske opplegget, det er at du får en fantastisk elastisk kant. Ikke bare er det et usynlig opplegg, men kanten er kjempeelastisk. Og som du ser, her kan du ikke se hvordan du har lagt opp maskene. Det ser bare ut som maskene starter av seg selv fra ingenting.